Veldig fint. Vi har følt med på Anno siden det startet, og få oppleve at de har vært der inne. Det er jo ganske utrolig, egentlig, se hvordan de har hatt det. Vi har sett på hvordan man bodde og sånn, og så har vi hilst på deltakerne. Det er kanskje mest derfor vi kom hit, kan vi hilse på deltakerne. Hvordan var det? Veldig bra, egentlig, for at vi har sett dem på TV-en og se dem virkelig, og kunne få autografen og ta bilder med dem. Det er jo veldig et godt minne å ha med seg, da. Det har vært bare hyggelige tilbakemeldinger. Særlig er jeg glad for å se at det er veldig mange barn som har satt pris på Anno generelt, og på meg og min person spesielt. Og det har vært veldig hyggelig, og det har også vært litt overraskende at det har vært så stor respons fra barn. Men det har vært hyggelig respons fra absolutt alle. Borgerbrev? Ja. Kan du fortelle om det? Det er vel at du kan gjøre ting innenpå Isigran her, som du kan få underskrift på, og da kan du levere den her i boden, så du kan være med på noe sånn jubileum neste år. Så ja. Så har vi underskrift tilbake da. Ja. Autografer av deltakerne. Det jeg har lært mest av å være med på Anno, tror jeg må være at jeg har fått respekt for historien, altså hva folk i tidligere tider har vært gjennom, og hva de har måttet sulte, lide på det verste, men også den kløkten og kreativiteten som de har tatt i bruk og utviklet håndverksmetoder og tradisjoner for å klare seg å overleve i et samfunn som har blitt utviklet bedre og bedre gjennom lang tid, som vi nyter godt av i dagens samfunn.